Hei alle sammen, da vil jeg hjertelig velkommen ønske dere hit til Color Line Stand i dag. I dag skal vi ha masse flotte konkurranser. Vi skal ha en quiz her hvor vi skal dele ut noen premier. Og vi skal selvfølgelig trylle lykkehjulet vårt. Snurre det rundt selvfølgelig. Og så får vi se hvor det stopper den. Og hvis den stopper på selveste Kaptein Kid, da har man selvfølgelig vunnet. Fortsatt mulig å være med i konkurransen. Det ligger skjemaer bak der. Kulepenner der. Det løser ikke konkurransen vår. Det er deilig å være norsk i Danmark, men det er veldig deilig å komme tilbake til Norge nå selvfølgelig. Og selvfølgelig med Superspinnen. To reisegavekort skal vi dele ut nå, trekke ut. I tillegg så skal vi dele ut en sånn båt til en heldig vinner. Og så har jeg noen andre små trøstepremier selvfølgelig som vi skal ta. Men først så, ja du har kanskje hentet alle som har vært i postkassa. Så det er kjempeflott. Kaptein Kid, hold for øynene dine nå. Det er øynene, ja. Flotte greier, Kaptein Kid. Da skal du få lov å trekke. Og så skal vi se hvem som blir dagens første heldige vinner av et reisegavekort med Superspinnen. Fra Kristiansand, selvfølgelig, til Hirtshals. Se der, ja. Ja, takk skal du ha. Se, kan jeg få noe? Skal vi se her. Dagen, klokken 8, Hirtshals, 3 timer og 15 minutter, og 345. Det er jo helt riktig, det. Kjempeflott. Og den rette... Det heldige vinneren, det er en jente som heter Mikala Holvik. Er Mikala her? Se der, ja, hun har allerede fått seg litt rande, sånn i ansikt og greier. Kjempe, kom hit. Skal du få et bilgavekort, så dere kan ta med familien din på tur. Gratulerer, jeg lover å gi Kaptein Kid en klem også, dere. Skal vi klappe for Mikala? Gratulerer! Men ikke gå enda, vi trekker ut en til, ok? Og det er Marius T. Ness! Er Marius her da? Er det deg? Han står der! Se her, Marius! Da skal du få en flott båt av Kaptein Kid! Den kan du bade med i sommer og kose deg! Kjempeflott, dere! Og da har jeg lovet dere en ting helt til slutt! Det er at vi skulle ha en liten rockering-konkurranse, selvfølgelig! Det er aller største av tystnad her, for nå må vi ha konsentrasjon! Klar, ferdig, rock! Ja, her går det. Åh, det er gøy. Takk igjen. Ja, vi har jo vinner her, har vi ikke det? Og hvis vi vil at hun skal vinne, så roper dere høyt. Ja! Ja! 1, 2, 3. Ja! Du vant, jeg hørte det. Og da skal du få den superbåten her. Det skal du få. Så takk for innsatsen, vær så god. Dere, vi kjører konkurranse klokken 12 igjen. Så det er bare å komme her og fylle ut og være med. Så tar jeg en liten pause nå fra mikrofonen.